Alvedronningens barn 8, Den siste reisen. Serien om Alvedronningens barn handler om Følgfot, Brombær, Anemone og Slåpetårn. De havnet plutselig i en ukjent verden, langt fra alvenes land. Og nå prøver de å komme seg hjem igjen. På veien møtte de et menneske som heter Morkel. Og han ble med dem på reisen. I denne boka kommer de til et sted der de har båter. De spør noen om de kan hjelpe dem med å komme seg over havet. Kapteinen på havhesten sier at han kan hjelpe dem. Ute på havet får de et hull i båten og klarer så vidt å komme seg i land på en øy ute i havet. Han som eier øya sier at de kan bli så lenge de vil. Når de sier at de skal fortsette over havet, så sier han til dem at de må bli. Han sier at hvis de bor der, så kan de få akkurat hva de vil, og at de kommer til å glemme alveland. De kjenner at det er noe skummelt med både han og øya om å komme seg bort så fort som mulig. Jeg synes denne boka er spennende og mystisk og litt rar. Jeg likte denne serien veldig godt og vil anbefale den for lesere som vil lese morsomme og spennende bøker. De passer for både gutter og jenter.